Ne yapıyorsun beyti bil? Sikmutu vil, et, villa. O fy faen, blir så kåt av det. Nå tror jeg så jævlig feil ut, Tony. Det er min personlige lille fetisj. Bare ta av kroppen til zombien og bare trøkke det opp i rævhullet. Skal du høre det selv nå, så gjør du fy faen. Nei, jeg kan ikke flatt la ut og prate. Prate i et akkurat film nå. Ja, det er koselig. Ja. Ikke krasj, da blir det pikker av. Nei. Eller, hva faen er det bare sånn disse fjertelig da blir det da, sånn jeg har fått det. Jeg husker et fjertelig! Å, dø! Jeg har det perfekte greia på frem, ass! Dette blir genialt, ass. Skjønner du meg akkurat? Nei. Røk! Vent litt nå. Ikke flir for hardt, da. Nei, har du spånet meg etter zombier? Nei. Bare hør nå. Ok. Det var ikke akkurat data, men... Den er... Hva dritt, ass. Hadde du spånet mat og zombier, har du... Nei, faen, skal du...